Ok, hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Vigeland. Mitt navn er Fredrikke Nordavind. Vi er tilbake inne på Fortnite Save the World-verdenen. Vi er tilbake på Plankerton, og vi har et nytt oppdrag i dag som er superspennende. Vi skal ta og finne tre pop-tarts, og vi skal ta og ride the lightning, som det da heter. Så det er bare å følge med. Så før jeg startet recordingen, så la jeg frem meg alt av materialet i stormbasen min. Og skal vi se, her er det en survivor. Oi, chances, eller chances, la oss hjelpe den overlevende her da. La oss gjøre det sånn ikke blir spist opp av den sommeren som er. Ja. Kompis! Nå må vi roe ned litt i landet her. Vi fikk hjernen hennes, jo! Vi fikk hjernen hennes, jo! Hva som skjer? Vi fikk hjernen hennes. Det som jeg liker veldig godt da, det er at vi har et våpen som jeg bruker nå, som heter Dragon Mist. Det er veldig kult hvis jeg skytter den her en gang i hodet. Oi, nei, kanskje ikke. Det var litt vanskelig å skytte den her i hodet. For nå fikk jeg jo superbra hjelp her av gobesommene. Sånn, ikke sant? Hvis jeg skytter den en gang, så fortsetter den for at den her skyter flamma. Eller skyter ammunisjon med flamma da. Basically, for å være litt mer nøyaktig. Så fortsatte å ødelegge, eller fortsatte å drepe andre spillere, eller så, høsksa da. Der, den er min! Min gave, hva fikk jeg? Nuts, bolt og Rolf Ore, ok. Ja, det høres skikkelig spennende ut her. Superspennende faktisk! Men i alle dager, hva i svarteste er det som skjer borte her? Å fytti katte drar meg i rasteflatene, hva som skjer her da? Ja, for det var masse greier der. Her er en shopping cart, noen greier. Robotic Fragmentment. Pop-parts. Det er pop-parts, ja. Ok, enda borte her. Ja vel, allerede to. To av tre. Men hva i søren er det her, da? Hæ? Ok, vi har en pop-part å finne igjen. That's it. Skal vi se på kartet vårt. Så ser jeg en survivor som er borte her, og jeg ser et utropstegn. Hva er det? Det er en kanon. Flyer cannon. Åh, 9 av 11. Fy flate, da er det lengte, da. Hæ? Da er det virkelig lengte. Men en ting jeg virkelig skulle ha ønsket jeg kunne ha gjort, er å kunne aktivert hoverboardet mitt, men jeg skjønner ikke på hvordan jeg kan ta og gjøre det lenger. Jeg kunne gjøre det før, men ikke nå. Vet du hva jeg skal ta og gjøre, eller? Jeg skal ta og gå på Instagram min, så skal jeg ta og sjekke på hvordan jeg skal ta og gjøre det. Men før jeg gjør det, oi, en lava fragment, nydelig. Det er som så digg med lava fragment, at jeg kan faktisk få lama. Oi, nice. Oi, shit, sjekk det da. Bam. Halla, kompis. Halla. Har ikke en sjans du, hæ? Nei, har ikke en sjans du, nei, hæ? Nå, lille, søte gutten, hæ? Oi! Jesus Christ, jeg bare. Å, fytte katta, du skadet jo helt sjukt, da. Herregud, for en liten vildbass. Ja, hørte du det? En lille vildbass. Efter jeg fikk hjertet hennes, jeg. Blaster data sample. Var det hjertet hennes? Fikk hjertet hennes? Jeg vet ikke. Det har vært seriøst helt sjukt som jeg har fått hjertet hennes, da. Det har vært helt loko. 20 minutter later. Ok, jeg fant jo, folkens, jeg fant jo ut. Jeg orker ikke å bruke den lenger. Nå skal jeg kjøre hoverboardet. Jeg satt den til J i stedet for. Woohoo! Jeg vet du. Dette digger jeg med Fortnite. Det er så nice å kunne bruke et hoverboard. Det gjør det liksom 100 ganger lettere. Ei. Au. Slutt da, din tullebok. Fytte katta. Skal vi se hva har vi gjort her? Er det en flyer? Er det en kanon? Eller er det en pop-tart? Det er en kanon! Ey! Oh yeah! Ok, 5 nå, folkens. Nå skal jeg se hvor lang tid det tar å... ...tar å ødele dem her. Ta og klare oppdraget her nå. Pam. Ok, pam. Kom hit da. Der da. Bam. Det blir lettmatch her, altså. Et skudd tok jeg. Og hva er dem? Alle sammen død. Haha. Thank you so much. Ok. Vi mangler en pop-tart igjen. Skal vi se her nå. Det kan ta og gjøre da. Ta den der, ikke sant? Nei, det kan jeg ikke gjøre. Vi bruker hoverboardet igjen. Og så tar vi oss og kjører rundt byen. Eller vi tar bare og cruiser rundt egentlig. Det er det enkleste. Og så skal vi finne ting. Skal vi finne flere sånne pop-tarts. Pop-parts, mener jeg. Hvorfor sier jeg tarts? Altså, det her er jo sikkert sånn Back to the Future-aktig lignende greier med denne folkene. Mine teammates, de har jo selvfølgelig funnet veien. Lars sin veien. Jeg vil egentlig bare finne den siste greia som er da på min oppdragliste. For liksom det er det jeg må gjøre for å komme videre. Hva skjer? Det er fra Canon. Vi har vært her, vet du det? Jo da, vi har vært her, så. Her har vi vært. Så, jeg tenker jeg tar og stikker lenger opp, for det som er greia er at hvis det er en teammate som skjer det, så
finner han det. Da, altså, da blir det et utropstegn på mappen mitt. Men søren her var et veldig fint bygg, ass. Sånn som et fengsel. Guri, ass. Verden har mistet liv, jo hva som skjer. Jeg kommer, jeg kommer, Det er bare to stykker som defender den, jo. Det er ikke bra nok. Det er jo ikke bra nok i det hele tatt. Jeg kommer. Ai, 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 altså det er jo ikke noe liksom defense eller noe som helst der. Ok, ja, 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 nå kommer vi til å slite igjen, tenker jeg. Den der skal det, vet du. Den der skal det. Og så har vi den der. Og så har vi den der, faktisk. Jeg liker ikke deg. Bare passe, folkens, det er bare passe. Bare kom seg vekk, bare kom seg unna. Det er ikke noe å skje her, ingenting å skje her. Altså, det er en grunn hvorfor vi satte på vegg her, kompis. Det er en grunn. Det er for at dere ikke skal komme hit, ikke sant? Det er ikke noe vits å oppsøke den plassen her, eller. Oi, enda en, Oi, jeg tror jeg begynner å like denne zombien der, da. Eller husken, eller hva den heter, Mist Monster. Jeg vet det. Ikke en zombie, men en Mist Monster. Jeg tror jeg begynner å like han. Han er jo overalt på mappen, uansett hvor du drar. Men sweet, sweet, da har vi klart det. Vi mangler fortsatt én pop-art. Og det irriterer meg at vi fortsatt ikke har funnet. Switch when you're ready. Ja, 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 det skal jeg ta her. Men jeg skal bare ta og ta meg en første liten kjøretur. Jeg føler meg egentlig litt rastløst, så derfor tenkte jeg bare å, ja, ta en liten cruise-tur da. Ta og cruise. Men det ser dårlig ut. Det ser veldig, veldig dårlig ut fra truten jeg her. Det er jo ikke noe utropstegn heller. Det er masse gaver og masse morsomme ting. Men ellers så er det stilt. Så kjedelig. Så lite morsomt. At det skal være sånn der. Jeg hadde legget mora mi. Der? Nei, nei, nei. Jeg hører jeg for noe. Ja, ja, ja. Vi mangler også noen av dere kanonene også, men jeg skjønner ikke at alt sammen ble bare disabled. Jenter som kommer. Ok, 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 folkens, Det er én ting som jeg seriøst har superlyst til å prøve. Nå er jeg egentlig bare her på å loke litt rundt her. Men jeg tror ikke det går an til å ta fall damage så lenge du har hoverboarden her. Så tror ikke jeg det er helt mulig. Så der var jeg lyst til å prøve av det å lage en stor, stor rampe. Jeg har vært så rått, det. Der, ja. Der har vi enda mist. Nice. Jeg får se. Kom igjen, kom igjen. Hæ? Ja, kom hit, da. Gi pappa en klem, da. Gi pappa en klem. Hei, hei. Hei på deg. Ikke skad meg, din tulling. Au. Åh, ja, ja, ja. Jeg er trapped! Jeg er trapped, brysjøen! Neida, er ikke det, tulla, pranka, tulla med deg! Der, vet du, herlig. Masse parties opp her også. Kjenner ikke hvor de kommer fra. Oi, shit, ja. Nå også, nå roer vi ned her. Hæ, men du sa, nå roer vi ned. Det var seriøst sykt hvor effektiv den der var mot den der. Ok, for vi har jo forskjellige våpen, vi har jo det. Dette er jo en energy shell, eller sånn jeg vet ikke hva det er en gang, jeg. Men her bruker noe sånn ray gun, det er en ray gun, vet du. Alright, bruker ray bullets. Men tilbake til denne syke demen, hvor jeg har lyst til å lage en sånn stor rampe. En sånn veldig stor rampe. Det skal jeg bare trenger å få til, ass. Skal vi se. Sånn, som toppen. Der, Skal jeg bygge den så høyt jeg klarer. Dette kan bli så sykt, altså, Se frem til at ingen skyper nå, det har vært skipt, for da dør jeg faktisk. Hvor langt opp kan jeg komme da, hæ? Fy flammer, det blir så sykt, Ok. Knockdown! Jeg var så langt opp her at jeg ble knockdown. Alright! Jeg var så langt opp her at jeg ble knocket ut. fy flate. Ok, ja, men uansett. Det her forhindrer ikke meg, altså. Jeg skal søle meg opp dit og tilbake. Jeg skal ta og så ride den rampen der. Skjer det der, da? Der er det jo massivt!
Altså, nå har jeg liksom verdens største forhåpninger på at dette blir sjukt bra. Så jeg er sikker, ikke sant? Sånn. Hvor langt opp da kan jeg komme meg for dere her, tenk. Når blir jeg knocka? Jeg har faktisk ikke anelse, men vi skal opp i alle fall opp til... Skal vi se... Skal vi se, jeg må ta så skru av den her... Nei, den er av den, ja. Alright, alright. Ok, jeg tør ikke gå lenger enn det her. Dette er det lengst jeg tør. Hoverboard! Vent da, vi gjør sånn som det her. Sånn, ok, er du klar? Hoverboard! Hoverboard! Hoverboard, ok. Klar, ferdig, kjør! Woohoo! Ok, det her var jo en stor skuffelse. Jeg dro faktisk full damage. Æsj, altså. Det var en så stor skuffelse. Jeg hadde liksom store åpninger på det. Sånn at det blir helt sykt. Jeg hadde kommet til å stride fort. Men du var selvfølgelig ikke. Han har gått best døffet med her. Sjekk her nå, sjekk her. Der. Come on, boy. Come on, come on. Let's destroy it. La oss ødelegge lamaen, da. Come on! Vi klarer det! Woohoo! Hey, vi fikk masse nice dash, jo. Fytti katta. Vi blir rik. Ok, back in business, hæ? Back in business. Ja, men der blir det skummel da. Oi. Syke da. Det er sånn det blir så vanskelig. Å ta ut den her, sånn at det blir så vanskelig. Den er liksom level 19, liksom. Den kommer til å ødelegge, så det gjorde meg etter da. Kom igjen nå. En ned. Ja, du kan jo stå der med en tilskule, da. Han er min. Yes! Woo! Miniboss! Var det der en miniboss? Nei, det kan ikke være en miniboss til det der. Det må være den store bossen. Store gutt på eventyr, ikke sant? Nå er det bare... Ok, skal vi se. Det er... Ikke lenge til nå, altså, før vi er ferdig, men det irriterer meg at jeg bare fant to av dere pop-parts, ass. Det irriterer meg. Skulle gjerne ha den til. Super irriterende. Oi! Woo! Du kom fort, ass. Du kom super fort. Miss Monsters, ha det vekk. Ha det vekk, så jeg bare. Natta nå. Nå er det leggetid. Take damage? Nei. Hvor han da? Jeg har ikke så veldig mye å si. Jeg har ikke så veldig mye å si. Vi har bare 45 sekunder igjen nå. Og så er vi done. Men det er fortsatt folk som er på ødelegget her, ass. Her da. Her har vi dem. Allah, er dere som er i å bølle, eller? Men dem her var så effektiv mot. Jeg er kanskje ikke så effektiv. Nok i alle fall. Ja. 8, 7, 6, vi teller ned. 5, 4, 3, 2, Ray gjør det samlet opp. Hei! Lift up! Enda en, flytta. Snakkes da, nå er natta. Legg deg liksom. Snakkes da, Lars. Snakkes da. Og hva får vi? Victory! Hei! Herlig. Det er digg her. Det er artig å få en victory da. Alright, yes, for en video, for en episode av Fortnite Save the World. Så artig altså, så utrolig kult. Til og med vi laget en stor rampe kun for hoverboardet vårt, men det gikk ikke akkurat det meningen som ønsket oss. Det gjorde dessverre ikke det. Men jeg håper i alle fall at du likte videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legg en stor tommel opp, gjerne legg en kommentar, kan du ha fulgt det, og gjerne abonner på kanalen min og følg meg på sosiale medier. Dere finner linker til det i beskrivelsen under, så får dere ha en fantastisk fin dag videre, snakkes vi. Ha det bra.